Velkommen alle sammen. Det er hyggelig å se så mange som har funnet deg i dag. Det er et tema som jeg synes er veldig interessant. Nysert. Vil du bare nevne en litt av kuriositet i dag? Hva sa du? Jeg skal være veldig god ned til å lage mindre lyd. Hjelp å trykke for gardina da. Kan du det? Jeg kommer til å sende rundt den deltakerlisten som jeg har flest mulig kan skrive seg på for å holde litt statistikk over hvor mange som kommer til temaer, så det vet litt hva som folk synes er interessant å gjøre. Etter møtet så blir det mulighet for få litt sosialt samvær og fotting i strupe og sånn over gaten. Ikke noe helt fastsatt hvor man går hen, det tar man litt på sparket. Og dette blir filmet og streamet, og til dem som nå ser på det, så beklager jeg at det egentlig lyden vil fungere ordentlig. De som har spørsmål etterpå, da har vi avtalt at det ikke skal passe opp. Det beklager jeg også til de som ser på det ettergang. Det er jo hyggelig at du kommer likevel og lager deg film om siden. Det er ikke like enkelt å få til for alle. Så da har jeg hatt noen tid. Takk for det. Prøv å snakke litt høyt, så alle hører meg, siden jeg har noen mikrofon her i dag. Mitt navn er Torgeir Gildnes. Jeg jobber i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. Og da spesielt i en funksjon som heter NORSAC. Det står for Norwegian Computer Emergency Response Team. Og jeg håper at dere skal bli litt kjent med oss i løpet av kvelden. Hva vi jobber med. Og hva kanskje dere kan dra nytte av. Sammen dere videre herfra. Kort noen ord om hvem jeg er, min bakgrunn. Jeg har gått på høyskolen i Gjøvik, 3 år. Dataingeniør herfra. Så fortsatte jeg på Universitetet i Oslo med hovedfag informatikk. Så skrev jeg en hovedfagsoppgave om Omnibox og Omnet. Det ble på en måte min innføring i datasikkerhet. Så har jeg jobbet i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. Faktisk over 9 år har jeg jobbet her nå. Det som jeg jobber en del med i dag, det er det å holde foredrag. Det å arrangere øvelser for virksomheter i Norge innenfor IKT. Det er også en del internasjonale øvelser som vi er med på, med EU og NATO. For å drille og være up-to-date når det gjelder IKT-sikkerhet. Jeg har laget en liten agenda for det som jeg har tenkt å snakke om her i dag. Jeg har fått noen forespørsler på forhånd. Blant annet bedt om å si litt hvem vi er. Hva er det vi jobber med, hvordan jobber vi, og hvordan kan dere samarbeide med oss. Og det skal jeg prøve å komme inn om. Og litt som det også sto på innkallingen, så skal jeg snakke om trusselbildet. Erfaring fra tidlig innbud, og noen hvordan det kan sikre oss litt bedre. Så jeg håper dere får litt nytte ut av det som vi skal snakke om i dag. Hvis vi begynner helt som overordnet, så er jo vår oppgave i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet og i denne NORSAC-funksjonen
det er å beskytte samfunnet vårt mot dataangrep. Og da tenker vi spesielt på det vi kaller for kritisk infrastruktur, eller kritiske samfunnsfunksjoner. Da tenker vi gjerne stort, da tenker vi telekom, tenker strømforsyning, kraftforsyning. Uten det så vil samfunnet slutte å fungere ganske raskt. I tillegg har vi jo mye olje og gass i Norge. Vi har offentlig forvaltning, politikere, myndigheter. Vi har forsvaret, vi har bank og finans, vannforsyning. Og flere andre sektorer som vi på en måte har et spesielt ansvar for å beskytte. Så vi har et tett samarbeid med disse sektorene for å hjelpe til å beskytte norske interesser. Vi holder til på Bryn her i Oslo. Der har vi et operasjonssenter, som vi ser bildet bak her, hvor vi sitter og håndterer en del av disse angrepene. Vi er tilgjengelig 24-7, så vi får informasjon og henvendelser både via e-post og telefon fra virksomheter som rapporterer om at de har blitt utsatt for innbrudd, eller de tror de har blitt utsatt for noe, og ønsker bistand i en eller annen form. Da tar de gjerne kontakt med oss, så kan vi bistå dem ytterligere. Så formelt sett så har vi to hovedoppgaver. Det ene er å være dette operasjonssenteret. Noen ganger så kaller vi det for hovedredningssentralen for cyberspace i Norge. Det å kunne hjelpe virksomheter. Og den andre hovedoppgaven, det er å ha oppdatert IKT-risikobildet eller IKT-trusselbildet. Det vil si at vi skal kunne måtte dokumentere eller forklare hva er det som er trusselbildet nå, hva er det som rører seg ute på internett, hva er det vi må passe oss for. Og så rapporterer vi dette videre til myndighetene, slik at de kan fatte beslutninger basert på det som vi mener er den aktuelle trusselen. Hvis vi ser på antall saker som vi har håndtert de siste årene, så peker grafene stort sett oppover. Det blir mer og mer å gjøre, flere og flere angrep å håndtere, mer og mer alvorlige angrep. Og det ser også ut til at det er flere og flere som rapporterer til oss, så informasjonstilfanget til oss, det blir stadig større og større. Så det gjør at belastningen hos oss øker, og vi må bli, eller være selektive i forhold til hva vi håndterer, og ha spesielt fokus på det som er mandatet vårt, som er da kritisk infrastruktur. Kort litt hvordan vi er organisert, og hvilken kompetanse vi besitter. NORSED er en del av Nasjonal sikkerhetsmyndighet, og det er noen spesielle seksjoner som utgjør denne funksjonen. Hvis vi begynner helt til venstre her, så har vi det som vi kaller seksjon for deteksjon. Vi har et system som vi kaller VDI, varslingssystem for digital infrastruktur. Kort fortalt så er det et nettverk med IDS-sensorer som vi har fått lov å plassere ute hos virksomheter i Norge. Og på de IDS-sensorene så trigges det alarmer basert på den trafikken som kommer ut fra internett, og den informasjonen sendes da til vår sentrale database. Da kan vi gå gjennom den informasjonen. Vi kan også legge ut nye signaturer dersom vi enten har fått tips om ting som vi ønsker å se etter, eller at vi utvikler egne signaturer basert på saker som vi tidligere har håndtert. Ved hjelp av dette VDI-systemet så kan vi da avdekke innbrudd hos forskjellige virksomheter i Norge. Det kan også hjelpe oss å spore opp ting i etterkant. Hvis vi vet om et innbrudd hos en virksomhet, så kan vi også sammenligne med de andre og se om det er den samme type angrep som har nått de virksomhetene. Så har vi operasjonssenteret vårt, det er på Hjertelig Norsert. Der sitter det folk. Vi er nå blitt 24-7 og så oppe hele lønnet hele året. Og håndterer saker, håndterer hendelser, både basert på informasjonen vi får fra eksterne og egen informasjon som vi får fra innbruddsdeteksjonssystemet vårt. Til å støtte dem så har vi også en seksjon som heter teknisk analyse. Vi jobber spesielt med malware-analyse og forensics. Det å plukke fra hverandre skadevare, plukke fra hverandre virus, malware, og forsøke å finne ut hva er det den egentlig ønsker å gjøre. Da kan man se noe på profesjonaliteten til de som utvikler det. Man kan se hvilke IP-adresser og domener er det denne malen forsøker å kontakte, og hva er den egentlig hensikten. Man kan også da sammenligne eller dele dette med andre samarbeidspartnere, informasjon om denne malen, slik at de også kan utvikle deteksjonsmekanismer for å oppdage disse.
En del saker begynner også ut i forensics, det vil si vi tar kanskje disk image, eller får tilsendt harddisker, eller andre lagringsmedia. Vi ønsker å gå inn og se etter hva som egentlig har skjedd, hva som er hendelsesforløpet over tid, hva som egentlig har skjedd her i denne virksomheten. Da trenger vi også ekspertise på det. Dette er de mer tekniske seksjonene, så har vi informasjonsdeling, som gjerne bearbeider den informasjonen som de andre har generert. Og vi rapporterer dette videre, og det blir bearbeidet i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, og tar med til hvert på bordet hos Justis- og Beredskapsdepartementet, slik at de kan få et overblikk over hva som har skjedd på et høyt nivå. Som jeg er inne på innledningsvis, så jobber vi også en del med øvelser. Andre type informasjonsarbeid, det kommer litt mer inn på det for hvert. Og, for de som har gitt det, så er det altså der den seksjonen som jeg jobber i. For å kunne håndtere hendelser på en effektiv måte, så er vi veldig avhengig av å ha et godt informasjonsnettverk. Så det er noe vi har jobbet bevisst med i mange, mange år, det å ha kontakter både i Norge og internasjonalt. På internasjonalt nivå så er det jo tilsvarende CERT-funksjoner i andre land, i hele Europa, i USA, Canada, Australia, New Zealand, Japan, for å nevne noen. Og vi jobber noen av også bilaterale avtaler med, for å kunne utveksle informasjon. Så har vi også sterkt fokus på Norge, ISP-er, MSSP-er, altså sikkerhetsleverandører. Det er andre som jobber med sikkerhet, som det er naturlig å ha et samarbeid med. Hvis det smeller i Norge, så er det ofte veldig viktig å ha en god kontakt innenfor ISP-ene, som de sitter på nettverket og kan stenge ned trafikk, og, eller se etter trafikk i sine nettverk. Så vi har også en rekke ulike møter eller forar og møtearenaer hvor vi samarbeider med aktører i Norge. Blant annet innenfor ISP-ene. Vi har samarbeid med de andre sikkerhetstjenestene, altså Telekomtjenesten, politiets sikkerhetstjeneste. Og en rekke andre aktører i Norge som vi samarbeider med, blant annet politiet også. Over en del år så har vi også jobbet spesifikt med å opprette noe som vi tidligere kalte sektorcerter, eller sektor-C-certs. I dag så kaller vi det sektorvise responsmiljøer. Det vil si at hver sektor skal ha sin CERT eller C-CERT og sin evne til å håndtere hendelser innenfor sin sektor, og da kan vi rapportere dette til NorCERT, som da blir nasjonale navet. Så noen av disse er på plass i dag, noen er på vei inn. Blant annet innenfor Forsvaret, Kraft-CERT, Helse, Justis, Unionet, Finans. Vi ser at det har vært så utvikles det da en sterke kompetanse lokalt for at de kan håndtere og være første linje og håndtere saker innenfor deres sektor. Ok, da skifter vi litt over til neste punkt, som jeg har kalt IKT-trusselbildet. Jeg har lyst til å dele litt om hva som vi ser røre seg av aktivitet, en type angrep mot Norge, mot norske interesser, norske virksomheter. Hvis vi begynner på det som vi kanskje kaller, eller ser på som minst kritisk, så er det bare kalt rampestreker, skrukkeris, eller guttungen på gutterommet som sitter og prøver å hoppe litt. Kan gjøre noe skade, men kanskje ikke det mest alvorlige. Så det er kalt politiske protester. Her er gjerne grupper som kaller seg for Anonymous, og andre ulike grupper som gjerne har en annen form for politisk agenda, eller noe som de ønsker å få frem. De kan for eksempel kjøre DDoS-angrep, ta ned andres blogger, fjerne andres meninger fra nett, og prøve å forsøke stedet å fremme sine egne synspunkter, for eksempel med defacing av nettsider. En liten digresjon her, så er dette et bilde som er tatt utenfor våre gamle lokaler i Akershus festning. Det er vår inngangsdør her. Og så er det NorCERT-skiltet her, Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. Det er noen som har stått utenfor og posert, tatt en selfie, tatt bildet av seg selv, og lagt dette ut på Twitter, så vi fant bildet her på Twitter. Og etter det
vi kjenner til, så også i hvert fall en av disse arrestert og faktisk dømt for å dele med IKT-kriminalitet på flere steder som vi har mot tjeneste i Norge. Dere vet hvem de to folk er, altså? Politiet som vet det. Ja, og det er deres oppgave også å måte, ta skurkene, finne ut hvem det er. Våres oppgave er stort sett å bistå og drive med gjenoppretting. Men vi har indikasjoner på hvem det er, og hvilke saker som vi er involvert i. Det der er jo ikke en kriminell akkurat å ta et sånt bilde. Nei, det er en kuriositet. Jeg synes det er litt morsomt at vi fant et bilde av vårt inngangsparti med skiltet vårt på nettet, og at noen vil posere det. Vi synes det var litt gøy og tok det bildet med videre. Så da er det rampestreke, politiske protester, finansiell kriminalitet, litt mer alvorlig, kan være nettbank, innbrudd nettbanker, svindel, kreditkortsvindel, andre typer for svindel, som vi mer eller mindre blir involvert i og hjelper til med håndteringen med. Så vi spionasje, det er en del, noe som vi jobber spesielt med i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, som en sikkerhetstjeneste. Som vi har en del fokus på, og videre sabotasje, det er evnen til å ikke bare hente ut informasjon, spionere, men også til å kunne ødelegge dersom noen ønsker det. Og sist så har vi tatt noe som vi kaller krigføring, og det er basert på at det gir de fleste konflikter i verden i dag, som innebærer av fysisk krigføring med våpen, så er det også et element av cyberkrigføring, hvor man bruker internett enten til å ta ned hjemmesider, for eksempel Georgia, hvor presidentens nettsider ble tatt ned, for å hindre at han kommer ut med informasjon til folket under krigen i Georgia 2008. Og flere andre konflikter hvor man ser at det der man kjører på med angrep via internett i tillegg. Vårt primære hovedfokus, i og med at jeg nevnte innledningsvis dette med kritisk infrastruktur, så er vårt måte, hovedfokus her oppe, spionasje sabotasje, også noe finansielt, og kanskje alle til det her også. Ja. Når jeg kommer til første punktet, i sommer, så var det også styrt med en 17-åring i Bergen, som drømmer anbefaling at finansnæring måtte være at det var så godt å bruke det hele handlet. Jo, vi kjenner jo til saken, men i utgangspunktet så, når du nevner finans, så blir jo på en måte saken aktuell oppover her da, siden det er finansbransjen som er involvert, og ISP-ene og kritisk infrastruktur, så begynner du å havne her oppe, så det er på en måte sånn i utgangspunktet ser på det, men det er jo ikke noe veien for at jeg som sitter her faktisk kan drive spionasje. Men vårt utgangspunkt for hvordan vi ser på verden, kan du si, så ser vi på det sånn. Men selvfølgelig, skillelinjene her er ikke absolutte. Det er ingenting rart for at en som liksom sitter her nede fort kan lage trøbbel oppover her. Altså, de kan gjennomføre sabotasje, ta ned. Altså, det du sa er noen form for sabotasje. Så det kan absolutt berøre oss og gjøre at de blir involvert. Så se på det som en sånn generelt skillelinje, og hva som måtte ha vært hovedfokus. Og det kommer litt mer inn på etter hvert, så ser vi også på det med helt enig spionasje. Det er noe som vi blir involvert mer og mer i, for vi har flere saker som handler på vårt bord, som inneholder, eller som har elementer av det i seg. Noen inngangsporter. Hvordan er det andre kommer seg inn i våre nettverk? Mange kjenner sikkert flere av disse vi har før av. Det som vi ser veldig mye av, det er såkalt spear phishing, eller e-poster, som blir sendt til noen få enkeltaktører. Toppledere i virksomheter, nettopp for å forsøke å få de komplementert og stjele den informasjonen som de besitter. De som ønsker dyre spionasje, de har gjerne ikke som mål å ta flest mulig maskiner og kjøre brett. Da har vi også til virusselskapene fanget opp disse e-postene og leverer og linker. Men hvis de holder seg til bare noen få aktører, så er også sjansen for at antivirusselskapene fanger opp, også mye mindre. Og sjansen for å gjøre det veldig kutt er mye større. Minnepinner er også spredningsvektor, og i tillegg når man er ute på internett og surfer.
I e-poster så kan det gjerne være vedlegg eller linker til nettsider som hvor angrepene gjennomføres fra. Gjerne sårbarhet i flash, Adobe-produkter og så videre som utnyttes. Ute på nettet så er det kanskje at den største er en gammel Java-versjon. Og vi ser ganske mange komplementeringer som er forårsaket av det. Og nettopp så er det en gammel versjon. Ikke oppdatert. Nettleser er også viktig. Flere ganger at det er nye sårbarheter som ikke er sikkerhetspatch til, som gjør at man kan utnytte sårbarheter. I tillegg ser vi mer og mer at sånne populære CMS-systemer, som produksjonsverktøy eller publiseringsverktøy på nett, som du kan laste ned gratis, også WordPress og Joomla. De har hatt en rekke sårbarheter som gjør at andre kan indisere kode og legge ting inn på nett eller på webserveren og angripe de neste besøkene. Og fra et sånt spionasjesynspunkt så gjøres det gjerne på nettsider som er relatert til for eksempel forsvarssektoren. Hvis du ønsker å ramme noen der, så tar du gjerne kanskje en interesseorganisasjon fra på forsvaret, komplementerer den nettsiden og legger inn angrepskode der og venter til at ansatte forsvaret besøker den nettsiden. Da slipper du angripe noen direkte, men du går, du venter på at noen kommer dit hvor, hvor du allerede har vært kompromittert søvnene. Ja? Jeg kommer til å oppe at forsvaret er ikke sånn at forsvaret sitter, sitter med overhåpene på den som er interne vinner. Jeg tror ikke jeg skal gå inn på hva, hva forsvaret gjør egentlig. Vi får nesten de svare på selv. Hvilke systemer og hva vi gjør nå. Men det er vanskelig. Ja, det er veldig vanskelig fordi at altså jeg kan opprette en interesseorganisasjon for noen som jeg er interessert i. Og så får jeg besøkere fra andre. Det er jeg som har kontroll på dem. Hvis jeg bruker WordPress og den er sårbar, og så kommer det inn andre som legger inn angrepskode og redirects og forskjellige ting, så er det så jeg som har svar på den siden. Ikke forskjell, ikke de som er på en måte, eller de som ja, formelt står for det interesseområdet, som jeg har laget en nettside for. Så forsvaret er jo oppgave å forsvare sine egne systemer som brukes i forsvaret, og som ansatte bruker der. Men det var bare et eksempel, med mange andre typer nettsider som lages for å kompromitteres, for å nå brukere som skal besøke dem, som pleier å besøke dem. Jeg har også tatt med denne dongelen her fra RSA, fordi i mange tilfeller, hvis man ikke klarer å bryte seg inn direkte, så kan man finne ut hvilke sikkerhetssystemer er det de benytter seg av. Og så ønsker man å knekke de i stedet. Så selv om man har for eksempel tofaktor autentisering, og med en sånn brikke, så kan man da, det er noen som ønsker å angripe nettopp utstederen av disse dommene, og prøve å finne svakheter der. Og i denne saken her, som sikkert mange av dere kjenner, så var det da sannsynligvis noen som ønsket å komme seg inn i Lockheed Martin, og de brukte RSA, og da prøvde man å komplementere RSA for å komme seg inn den veien inn i Lockheed Martin-systemet. Vannhusangrep, det beskriver egentlig det som jeg nevnte litt i stad, og det går ut på at man hvis vi tar analogien her, så er det at hvis jeg som rovdyr ønsker å ta et bytte, så kan det være slitsomt å løpe rundt på prærien etter dyrene. Men hvis jeg i stedet ligger ved vannhullet, skimter så vidt litt vann her, og venter på dyrene der, så er det mye lettere for meg. Da kommer dyrene til meg, og så angriper jeg. Og det samme gjelder da med disse nettsidene som komplementeres. Så venter man til at brukerne kommer og besøker dem, om det er fra forsvaret eller andre sektorinteresseorganisasjoner, og så blir de angrepet der. Så det ser vi mer og mer av, mer eller mindre målrettet også innenfor denne typen angrep. Noen går ut i media om at de har blitt angrepet, og det setter vi egentlig veldig pris på, for vi ser at mørketallene er veldig store. Vi ser også fra de mørketallsundersøkelser som er gjort, at det er kanskje bare 1% som for eksempel anmelder til politiet. Det er veldig mange som ikke vet omfanget av hva slags informasjon som er stjålet. Men vi ser at det er veldig mye immaterielle verdier som blir stjålet. Altså kunnskap, data, og ikke, som ikke har fysiske
skal si, dimensjoner. Telenor var ute i fjor og snakket om at deres toppledere hadde noe utsatt for målet til et angrep, e-poster og data og stråler. Statoil snakker om at de stadig vekk er utsatt for angrep. De har mye høy teknologi, olje og glass. Det kan være i forbindelse med kontraktsforhandlinger, høy teknologi, patenter, informasjon og så videre. Nammo, våpenindustri, sier også at de er utsatt og en rekke angrep hvert år, som de ser på som målrettet for å hente ut informasjon. I USA så snakker vi også om at hackere går fra spionasje over til sabotasje. At vi har sett at hackere har kommet dypt inn i, jeg tror det var titalls kraftselskaper, og da muligens har emnet til å sabotere og stoppe kraftinforsyning. Det som kan være farlig her, er at det er ikke sikkert de som har tilgang til systemene gjør noe destruktivt, men de venter til det kanskje oppstår en krise-krig-situasjon, og da benytter de den inngangsporten som de allerede har hatt i over flere år. Så det er ikke sikkert det er så veldig mye synlig som skjer, selv om det er noen som har tilgang på systemene. Stuxnet, det kjenner sikkert de fleste, så jeg har ikke tenkt å si så mye om, men bare demonstrere hva som er mulig. Saudi-Aramco, oljeselskap i Saudi-Arabia, hvor tusenvis av maskiner ble kompromittert, og det ble lagt inn bilder av brennende kaffiske flagg, og data slettet. Det er noe av truslene som vi står overfor. I fjor så kom Mandiant, et amerikansk sikkerhetsselskap, ut med en rapport, hvor de hadde analysert 150 datainnbrudd i hele verden. Og de mente at disse, eller i hvert fall en del av disse angrepene, kom fra denne blokken i Shanghai. De hadde også laget et kart hvor de da viste hvilke land som var angrepet av denne organisasjonen, som de kalte APT1. Vi ser at det er land over hele verden, også i Norge. Vi var også ute i media og snakket om at vi så ca. 20 saker i Norge som var relatert til denne angrepsdagen. Altså langt flere enn det Mandiant selv hadde oppdaget, for vi hadde bare oppdaget en av dem. Så dette er sannsynligvis bare toppen av isfjellet. Hvis vi så 20 og de fant en, så er det sannsynligvis ganske mange ganger 150 som er det reelle tallet her. Vi lagde oss en oversikt til hvilke sektorer er det som blir rammet. Informasjonsteknologi, romfart, offentlig administrasjon, satellitter, forskning, energi, transport. Det som vi kaller kritisk infrastruktur, kritiske samfunnsfunksjoner, er det som er målet. Kaspersky var ute med en lignende rapport, med en annen angrepsbølge, sannsynligvis en annen aktør som står bak. Hvor de da har også laget kart over hvem de mener ble rammet. Her ser vi også land over hele verden. Vi har også listet opp sånn symboler for hva slags sektorer som er rammet. Det er vanskelig å se det bak der. Det står om myndigheter, diplomati, forskning, handel, nuclear, altså atomkraft, olje, gass, satellitt, eller militær, luftfart og andre. Så vi ser at det er de samme sektorene her som blir rammet. Og at det er verden som spenner. Disse kampanjene eller angrepsbølgene rammer virksomheter over hele verden. Så jeg har tatt med en uttalelse fra Pentagons cyberstrategi, som er fra 2010. Den er ganske gammel, men allerede da så hevdet vi at vi så mer enn 100 fremdelige forretningsorganisasjoner som angrep deres nettverk i USA. Hvis det var 100 mot USA den gangen, så kan man tenke seg mange flere i dag. Og det ser vi også på disse kampanjene som rammer gang på gang over hele verden. Og som vi også ser mot norske virksomheter. At vi er ikke unntatt, vi blir også rammet av det her. Og vi ser flere og flere land som bygger opp kompetanse på dette området til å kunne gjennomføre det, til å kunne hente ut og stjele informasjon. Det kan både være industrispionasje og mer enn vanlig typespionasje. Ok, nå er utfordringen i en sånn sak som vi håndterer. Vi håndterer jo mange av disse her, og vi har også prøvd å sette tall på det. Ja.
Før du går videre, så hørte jeg på å snakke om antall angrep. Hva mener du med et angrep I så måte? Jeg har jo sett I Oslo, det har jo diskilt, hva for det heter diskilt, som kommer inn I Andrea, det godt over 100.000 angrep per dag. Som da backscatter egentlig på IP-nummer som ikke I bruk, som de pipler inn fra hele verden. Hva det dere tenke som et angrep? Ja, det mange måter å kategorisere på. Det som vi har gjort, og de tallene som vi har gått ut med, at I fjor så hadde vi et, sånt, et 50-tals alvorlig angrep, og der vi også med spionasje, kompliserte saker som krever mye ressurser, og da det jo, hvis en virksomhet rammet, og vi har en sak inne hos de, med å analysere malware, se på logger og så videre, så det en sak. Så om det har vært mye trafikk, og backscatch og masse rart innenfor der, så det en sak. Du egentlig sier at hvis angrep ikke vellykket, så det ikke en sak hos dere? Jo, det det. Hvis vi ser at de monterer det, og vi lover det, og vi har gjort noe der, så får det en sak. Så det ikke nødvendigvis vellykket. Det kan være litt vellykket, det kan være 100% vellykket, men fortsatt en sak. Nå regner jeg med at sånn som Mandiant, så de har en helt annen måte å regne på. Det ikke sikkert det det samme, men det I hvert fall sånn vi ser på det, og sånn de kan si at de hadde 50-tals saker. Ja. Jeg vet ikke om du kommer inn på akkurat det til noen store internettforløsninger, hvor vi en svensk begynnelse har I dag. Dere har jo en kanskje som har overvisepunkt og andre steder for disse andre stopper. Men stopper har en internasjonal forbindelse som går via en satellitt. Det de store fredelsenverket. Vi er også andre fredelser enn det som går via Sverige. Nå har ikke jeg sagt noe om at vi går via å se på noe I Sverige helt rett. Jeg kan selvfølgelig ikke svare på denne spørsmålet, men det jeg kan si at vi har dette VDI-sensornettverket som jeg snakket om I sted, hvor vi har fått lov I samarbeid med virksomheten å plassere en sensor på internett skal si tilgangen deres, for å se på hva slags trafikk som kommer fra internett og inn I disse virksomhetene. Og basert på den informasjonen, så det vi jobber med hos oss, for å si det sånn. Så får andre svare på om vi har noen sensorer andre steder rundt omkring her eller nei. Det kan jeg ikke svare på. Nå vet ikke jeg hvor mange sånne sensorer du har ute, men uansett, jeg kjenner til en organisasjon I Oslo som har en tysk infrastruktur, men det går via den forbindelsen I Sverige. Jeg vet ikke om det går direkte, altså nå det jo diverse kabler som går direkte til kontinentet, for det jo for kontroll på sånne ting. Jeg kan svare generelt på det, at når vi setter opp en sensor hos en virksomhet, så må vi vurdere hvor mange IP-forbindelser har de. Har de en der og en der og en der, har de tre kontorer, fire kontorer, og så hvor skal vi plassere dem for å få best mulig nytte. Det en vurdering vi må ha I samarbeid med virksomheten. Men ellers så blir det veldig sånn detaljert spørsmål som jeg ikke kan gå nærmere inn på nå I hvert fall. Så får jeg heller snakke om det etterpå, om det noe mer jeg kan svare på det. Men generelt så det en dialog, altså hvis en virksomhet har flere kontaktpunkter og trafikken går flere veier. Men som regel det på akkurat der hvor den går inn til virksomheten, og hvor den går videre ut I verden, det ikke noe som gir deg nødvendigvis se på. Men jeg må nesten gå videre, så jeg vil ta den type spørsmål etterpå, tror jeg. Ja. Når vi ser på hendelsesforløpet I forbindelse med spionasjeoperasjon, så det gjerne sånn at en aktør velger å ha en rekognoseringsfase først. Hvor vi da kartlegger virksomheten, finner ut kanskje hvem som toppledere, hvem skal vi sende e-post til, for å forsøke å lure dem og stjele informasjon. Så har de, etter at de har gjort det, så finner de ut hvor de ønsker å angripe. Det kanskje sende en e-post til toppleder, skreddersy den e-posten, kanskje en link eller vedlegg. Så en infeksjon. Og fra infeksjonen så det mange, mange tilfeller hvor altså angrepet oppdages ikke med en gang. Da har vi det vi kaller dwell time. Det kan være ganske lang, opp til flere år, før nå oppdages. Og på den tiden så kan det skje veldig mye, og I hvert fall I en av de sakene så vi at noen hadde
lagt til brukere I Active Directory. Vi hadde sannsynligvis administratorrettigheter, og tilgjengelig er på hele nettverket over lang tid. Og da man regner med at den meste informasjonen, det borte vekk. Det en stor utfordring. Så har vi oppdagelse, og gjerne en tid for å håndtere saken før den ryddet opp. Så det som vår store utfordring, det dette her med dwell time. Både I forbindelse med at det kan ha skjedd veldig mye. Og hvis det halvannet år siden et angrep inntraff, hvordan kan vi I dag finne ut hva som skjedde den gangen? Har vi logger tilbake I tid? Har vi gode nok logger? Har vi noen som helst forutsetning for å vite hva de har gjort når de har vært inne på nettet? Ofte en stor utfordring. Og I noen tilfeller så må man bare regne med at alt kommentert, alt på vanlig helst. Så det vi tenker, det at man må egentlig regne med å bli komplementert, ha komplementerte maskiner I nettet. Noen virksomheter har jo det de kaller sikre zoner. De har kanskje 10 000 maskiner. De regner med at det alltid kanskje 100 maskiner komplementert. Rundt omkring, det umulig å beskytte alt. Men så har de noen sikre zoner som de ser ekstra nøye på, og der har de en viktig informasjon. Det den de fokuserer på å beskytte. Og resten, det bare rydder opp etter hvert som de avdekker det. Noen eksempler på fra virkeligheten. Dette saker som vi har håndtert, og som jeg har anonymisert og fjernet navnet på virksomheten. Så sier jeg litt om antall dager vi var inne, og hvordan vi klarte å avdekke det. Og sier noe om da, hva det som hjelper for å kunne avdekke denne type ting. I den hendelse igjen så var det bare noen dager. Det var eksternt firma som varslet oss. Det kan være at vi ser angrepsprodukt fra den virksomheten. Eller at vi ser at de har klienter I et botnet eller den type ting. Og varsler virksomheten at hei, dere ser ut som dere har komplementerte klienter internt. Hendelse 2. Virksomhet ble komplementert I 5 måneder. Da oppdaget vi noe I sensorsystemet. Så vidt jeg husker så det sånn beacon-trafikk, altså komplementerte maskiner som har en malware som da sender regelmessig tilbake til angriperen om at hei, jeg har kontroll, jeg tar imot mangoer, jeg våken. Og vi ser på disse regelmessige pakkene som har gått ut, så har vi da skjønt at ok, her det noe, her må vi beskytte nærmere, og dermed finne komplementerte maskiner. Virksomhet komplementert I 18 måneder, samarbeidspartner varslet noe sært. Hendelse 4 virksomhet komplementert I 15 måneder, hendelse oppdaget av egne ansatte. Og det også veldig viktig, det at egne ansatte har fått god opplæring til å kunne se til mistenkelige ting, mistenkelige e-poster. Ha et punkt å varsle hvis de vet at de har klikket på en mistenkelig e-post, de har kanskje klikket på et vedlegg og det skjedde ingenting. Har et kontaktpunkt her til virksomheten som du kan ta og ringe til eller ta kontakt med og si at hei, jeg tror kanskje det skjedde noe ufengs der. Og I dette tilfellet så ble det oppdaget av egne ansatte. Men det jo synd at det tar 15 måneder før det skjer. Virksomhet komplementert I over en måned, mot at den har sett lignende skadevarer og bare virksomheten sjekke egne systemer. Noen tilfeller så får vi da, hvis vi finner en komplementert maskin, så vi jo interessert I å få tak I, det kan være malware samples, eller at vi tar forensics image av den og ser på det. Og basert på den malwareen, analyser den, så ser vi gjerne at den forsøker å sende dataene med den har scrollet til en eller annen server I et eller annet land, og det kan være en IP-adresse der, domenenavn eller andre ting. Og når vi har en IP der, så kan vi gjerne bruke den IP-en til å søke etter treff I andre virksomheter. Og da kan vi også finne for eksempel 3-4 andre virksomheter som har vært utsatt for det samme, eller som da har kontakt med den samme IP-adressen I et annet land. Og basert på det, så kan vi virke mistenkelig, og man bør nå undersøke det. Om de også komplementert med samme diplomatik. Det litt innblikk I noen av de sakene som vi har håndtert. De fleste sakene, de nok Windows-baserte. Jeg tatt med en her også som var Unix-relatert. Det skjedde ved at noen fikk tak I brukeren av en passord, logget seg inn, klarte å eskalere til root. Endret SSH-dimmen, la inn da logging både for de som logget seg på,
Og også hvis man logger seg videre til en annen server, så skal man snappe opp passord. Jeg tror jeg også snappet opp passord på det hemmelige nettet, passord som man bruker skrevet inn i forbindelse med det. Så det er en utfordring, og i forbindelse med det så vi oss på noen tiltak for å kunne gjøre noe med det. Og en av de er jo Tripwire, eller en eller annen type Tripwire-løsning. Vi ser at okay, hvor man endrer SSH. Her ringer en bjelle. Logging går igjen. Både en type nettverkslogging, andre type logging. Hvordan klarte noen å få ryddingen. Og når man først har funnet min maskin internt, så bør man se etter enda flere internt. Men gjerne også se om de har vært i kontakt med andre eksternt. Gjerne som har proxy-logger eller andre ting, så man kan se etter hvilke maskiner er det de har snakket med. En annen utfordring som vi står ofte overfor med saker, det er at noen sier at ja, vi hadde innbrudd, men nå har vi retnet fra maskinen. Og så tenker vi, å nei, det skulle ikke ha. Vi har enten tatt et image av harddisken, før det er retnet av den, satt den opp igjen i produksjon. Eller at det lar oss undersøke den, sånn at vi kanskje skal ha fingermaler eller andre ting som kan være nyttig, som vi kan bruke videre da, for å se etter innbrudd andre steder, og blant annet lage ID-signatur for å avdekke andre ting. Ja. Kanskje ikke engang skrive av maskinen, bare koble den fra nettet, slik at man kan ta grinne det opp. Ja, det er en vindopp også. Ja. Kommer til dette med bakdør, da har jeg jo funnet opp en sak om at amerikanske rytere er utsult en bakdør, slik at USA, altså amerikanske forretning, har tilgjengelig til en system for leververket og den heken mot. Jeg vet nok mindre enn det du tror, for å si det sånn, men jeg kan jo selvfølgelig ikke kommentere det, men ja, det er ikke det, det er ikke sånne ting vi jobber med. Det vi jobber med, hvis jeg presenterer her, så tror jeg andre må svare for det, hva de kjenner til i forhold til det. Ja. Det er jo en gammel, veldig gammel sak, det der at amerikanske krypteringsnøkler, eller krypteringssystemer, de er utskrytt med en generalmøter som den amerikanske myndigheter har tydeligvis. Det har jeg sagt, for jeg har ikke tid her og sånt. Det kan du si. Så det der er jo noe som har foregått veldig lenge med, så har jeg plutselig kjent igjen resten av den forholdene. Det er en utfordring som alle må tenke på, er at alle som utvikler høyteknologi og selger den, kan potensielt ha lagt inn den, og ha det i bakhodet, uansett hvor det kommer fra. Det er bare en generell sikkerhetsbevissthet. Man vet ikke sikkerhet. Det er noe som man kan ha i bakhodet og tenke over. I tillegg så kan man jo vurdere å ha en håndpott, altså legge en håndpott, eventuelt gjøre maskinen av en håndpott, legge inn massivt med login og scanning og nettverkstrafikk rundt den maskinen som mens den fortsatt er oppe. Og ved å se på det så kan man se hvilke land der informasjonen går videre til, hvor ofte er de inne på systemet, hva er det de scanner etter internt og så videre. Eller man kan ha sett opp en fjernmaskin og setter bare inn en annen boks, som nå er en etterligning av den maskinen som blir fjernet, bare for å forsøke å få mer informasjon ut av selve hva som egentlig skjer, og hva de som står bak en fremstår innenfor. Ok, jeg ble spurt litt om hva er det vi som bistår med, og hvordan samarbeider med oss, og jeg har tatt noen punkter her, som jeg håper kan gi noe til dere. Det som er en av våre primære oppgaver, det er å ha dette operasjonssenteret tilgjengelig 24-7. Det vil si at vi skal være tilgjengelig for dere, hvis det er dere oppdager noe spesielt. Nå har vi jo et spesielt mandat innenfor kritisk infrastruktur, så kan det at vi må prioritere og si at sorry, men det er ikke noe vi har kapasitet til. Det er ikke noe som vi anser som vær kritisk nå. Men ta gjerne kontakt med oss. Vi tar gjerne imot informasjonen om bakgrunnen, om ting som har skjedd hos dere. Og vi vil også hjelpe dere til beste evne hvis dere har kapasitet til det. Vi har som vi har vært inne på egne seksjoner som har fokus på kompetanse for malware-analyse og forensics. Så hvis dere har en type malware-linje, som da helst er relatert til en aktuell sak, som dere mener at dere kan nytte av,
det gjerne tips oss om det, så kan vi jo vurdere å, å sette noen på det, som plukker en bra hender og analysere VDI-sensorer, som vi også forsøker å, vi forsøker å ha et snitt av samfunnet, forskjellige sektorer som vi ønsker å være innenfor, altså olje, gass, telefon, finans og så videre, hvor vi ønsker å ha sensorer og samarbeid med bedrifter. Og de sensorene er noe som bedriften selv også har tilgang til, som kan altså gi dem en merverdi for de som har det. I dag så har vi altså kø på folk som ønsker å ha en sånn type sensor. Så det går mer på kapasitet, og det å ha, så de må ha store sammenløsninger og harddisk for å kunne, kunne lagre alle datene som kommer inn. Og også ha folk som klarer å se på alt effekten, all alarminformasjonen som kommer ut, og det krever en del ressurser. I tillegg så har vi e-postlister, hvor vi sender ut varsler, og vi har også en egen puls, som vi har en definisjon til R5, avhengig av hva type nye sårbeheter, som for eksempel ikke finnes patch til, og så videre, som gjør at man kan være sårbar ved å bruke en bestemt nettleser, for eksempel, eller andre tipser til hjemme. Så ved å kontakte oss, vil du ta en vurdering, og så kan du vurdere om vi kan ha det med på den listen. Det samme gjelder ISC-kanalen, vi også har de, de samme de virksomhetene vi samarbeider med, blant annet innenfor VDI-samarbeidet, hvor vi da kan snakke real-time. Ofte nyttig i forbindelse med håndtering av saker. Jeg har også nettsider, og spesielt av Nasjonal Sikkerhetsmyndighet som helhet har lagt ut en god del råd og veiledning i forbindelse med altså hardening av Windows, håndtere eller beskyttelse av DDoS mot DDoS, hvordan håndtere minnepinne, telefon, mobiltelefoner, en del sånne praktiske råd i forhold til det. Der kan man bare fritt laste ned og gjerne distribuere internt for, som en del av informasjonskampanjer for eksempel, for å opplyse om hvordan man andre ansatte kan tenke i forbindelse med sikkerhet rundt en del aktuelle ting, altså minnepinne og mobiltelefon for eksempel. Blogg og Twitter, som vi også legger ut en del informasjon. Så har vi kvartalsrapport og rapport om sikkerhetstilstanden. Vi har beskrivet en del av det som har skjedd siste kvartal, eller siste periode. Og den ligger også tilgjengelig på nettsidene. Det kan være interessant å lese igjen. Abuse-håndtering. Vi får en del informasjon fra tredjepart om IP-adresser til komprimenterte maskiner i Norge. Og det ønsker vi da å sende videre til ISP-ene, så de kan ta kontakt med sine kunder og varsle med det. Så kanskje noen av dere har fått noen lister og IP-adresser i deres virksomhet. Og det kan være som et resultat av det arbeidet som vi gjør. Så har vi en del forum-seminarer, som vi da arrangerer. Vi har eget forum 2 ganger i året, hvor vi informerer om det vi har sett siste halvår. Vi bistår med foredragsvirksomhet, som er her, informasjonskampanjer, blant annet Nasjonal Sikkerhetsmåned, som har vært i oktober i fjor, blant annet. Kurs og opplæring, blant annet har vi hatt noe vi kaller IRP-kurs, for å gi noen erfaringer og tips om det som vi har lært gjennom mange år i Nordsvært, og hvordan vi kan ha sitt eget IRP-responsteam og drifte det internt. I tillegg har vi da, som jeg nevnte i sted, et stort nasjonalt internasjonalt nettverk på mange forskjellige nivåer, alt fra teknisk nivå til høyere nivå, og så hvis vi trenger kontakter inn på forskjellige typer bransjer, virksomheter eller forbindelse med å håndtere en sak, så kan noen bistå med kontakter med en utenlandsektor, for eksempel. Ja. Dette er med VDI-sensorer, hvem er det egentlig mest viktig for? Altså, er det de som jobber med Microsoft? For jeg har stort sett Microsoft som har de fleste spørsmålene. Eller er det Linux? For ja, amerikanske etterretning har veldig stor interesse av som åpne spørsmålene, det vil si Linux. Og definerer det som en stor trussel mot amerikansk virksomhet. Jeg vet ikke om jeg forstod spørsmålet, men det som vi ser på antall saker, så er jo de fleste Windows-relaterte.
av det som blir rapportert til oss, og det som vi bistår med. Så det er i hvert fall det generelle bildet. Jeg vet ikke om det var svaret på spørsmålet ditt. Ja, nei, altså det, dilemmaet er jo det at de fleste sånne antivirussystemer i dag, det gir jo Microsoft. Så vi kan ikke ha en mulighet for å fange opp der. Du har ikke noe sånn aktive antivirussystem som kan fungere i Linux-sammenheng. Ganske ikke fordi at det er en sånn type operativsystem som er mindre utsatt for akkurat virus. Ja, Windows, tenker du på? Nei, altså Linux, low open source systemet er mindre utsatt enn Microsoft. Finns det ikke mye Linux-baserte virusskannere? Jo, det kan godt være, men det som har vært så langt da, har ikke vært halvtidsmessig like bra. Vi kan jo snakke mer om det etterpå, men det som jeg generelt ser, det er jo at i hvert fall fra en sånn finansiell kriminalitetssynspunkt, så er det jo hvor tjener jeg mest penger. Hvilket system er det jeg kan lage ett virus og nå flest mulig? Ja, det er Windows i dag. Og da, for da når det mest hjemmebrukere, og flest mulig blir komplementert, og da får du flest mulig synlig nettbankkontor og kreditkort. Og det er jo en av grunnen til at det er mest på Windows. Hvis du er en profesjonell aktør, så vil nok den kartlegge på forhånd hva slags system er det du har, og så skreddersyne virus og malware basert på det, og så får du et målrettet angrep mot deg. Og da er det ikke så farlig om du har Windows eller Windows som det var. Hvis de har sterkt nok ønske om å komme inn, så setter de teamet på saken som lager det, noe nytt som skal ta akkurat deg. Så hvis vi snakker om massen her, så er det jo Windows, og der er det lettest å få flest mulig komplementert maskiner. Men det vi ser mer og mer er at det, målet er ikke å komplementere flest mulig, det er å holde det skjult. Og så blant annet i Stuxnet, hvor det ser ut til at de var inne på systemet et annet år, før et sikkerhetsselskap oppdaget det. Men målet var sikkert å holde det skjult og lokalt, sånn at ikke det var noen antivirusselskap som fanget opp. Ja. Lykke er jo mange bransjer ligger samarbeid med. Utifra et finansielt synspunkt, så vil jeg jo tro det er enkelte bransjer som opplever mer målrett andre. Hvordan bransjen opplever du ikke i Norge har mest den typen andre? De bransjen som er rammet i Norge, det er altså, høyteknologi. Det er våpensystemer, det er olje og gass. Det er forsvarssektoren. Det er myndighetssektor, det er politikere og beslutningstagere. Ja, stort sett de som er den øverste gruppen. Så har du jo finans, men de er kanskje... De profesjonelle etterretningsaktørene i utlandet er nok ikke primært opptatt av finans. Da er det mer organisert kriminelle av den typen. Ja. De verdisensorene dere har, hvem er det som kontrollerer dem? Kildekoden tilgjengelig kan man liksom sjekke at den gjør det du sier de skal gjøre. Er det virksomheten, eller er det dere som kontrollerer den boksen? Jeg kan si sånn at begge har tilgang, og begge kan gå inn og gjøre det, eller sjekke det deres. Det er et samarbeid. Men kildekoden, vet man at det som kjører gjør det som de forteller at de skal gjøre, kan man liksom bygge sine egne og sjekke at det er den kildekoden som faktisk kjører det? Jeg kan dessverre ikke gå inn på teknologien i disse boksene og sånt, så vi får heller ta en prat om det etterpå. Så kan jeg se om jeg kan gå litt nærmere inn på det da. Men det er ikke et teknologispørsmål, det er et kontrollspørsmål. Hvem er det som kan kontrollere at de boksene gjør det de blir fortalt at skulle gjøre? Ja, men det er fortsatt et spørsmål som er innenfor den avtalen vi har med hver enkelt. Hva vi kan gjøre, hva de kan gjøre. Og den avtalen ønsker jeg ikke å nærmere inn på. Anten at jeg sier at begge har tilgang til den. Det er et åpent samarbeid. Vi ønsker ikke å si at dere får ikke se hva som de gjør, men de kan se på det, ja. Spørsmålet? Jeg fikk ikke helt med deg å snakke noe særlig om styringssystemer og skada og slike ting, som type vannverk, hvor folk har lagt ut styringssystemer på nettverk, og alt for det. Jeg var på et foredrag for noe begynner med et par år siden, hvor noen snakket om en søkemotor for slike systemer, hvor man basically kunne få listet opp etter regionen og stikker de
høre i rollteksten når du kobler deg på det, men liksom finne hva det for. Du åpner seg på, og så begynner du å skru på knotter og sette opp varmen og det. Har det noen forhold til slikt, og kan du si litt om hvordan Norskjert, om dere gjør noe med den type problemstilling, eller i den sektoren? Ja, det er noe som vi har hatt fokus på i mange år, også i dialog med de selskapene som har skadasystemer. Altså krafttilførsel, olje, gass, vann og annet. Er det noen utvikling i, som du kan si noe om de siste par årene liksom, rundt det temaet? Ja, det var jo en sånn Dagblad-serie jeg kan titte tilbake, hvor de da mente å ha vekket tusenvis av åpne server da, på nett. Hvor det var bare å gå inn og gjøre ting. En del av de var nok reelle case, hvor man kunne gå inn og tukle med det. En del av de tilfellene var nok mer eller mindre bare ruter og andre ting som stod på nett. Så det er noe som vi ønsker å følge med på, som vi har dialog med virksomheten som har disse chipsystemer, og hvordan de kan beskytte seg, hvordan de skal tenke i forbindelse med å ha egne zoner, blant annet, fordi skadene er svært. For det vi kan, det som vi ser i noen tilfeller, er at man nærmest kan sitte på sengkanten hjemme, logge seg en del til en ny bedriftsnett, og så logger man seg derfra inn i skadenettet, og så flytter man på noen switcher og sjekker temperatur og sånn, så logger man seg litt igjen. Og så er det da hvor sikker er laptopen din hjemme, og hvor sikker er resten av den kjeden. Også det med tredjepartsleverandører kan gå inn og konfigurere, altså hvis man har levert systemet, om det så er Siemens eller andre, så kan vi gå inn og gjøre endringer etterkant, så har vi kanskje ikke full kontroll. En annen utfordring er også dette med antivirus, og hvordan vi skal legge inn det på et skadanett, for da mister du garantien, fordi de som har levert det sånn. Sånn er det, nå skal det være 30 år, og så... Det har jo vært en tendens til at det har blitt mer og mer Windows-basert, og da er det utsatt for vanlige type angrep, som det er mange av. Og at det kobles på nett, det gjøres tilgjengelig for leverandøren, for de som drifter, og så videre. Så det går jo fra å være veldig proprietært og lukket, til å bli mer og mer åpent. Og det er mange som ikke kjenner dessverre til andre inngangsportene inn i nettverket sitt. Det kan være gammelt modem som står der, som kan ringe på, eller det kan være en del av hvis du går og parkerer på parkeringsplassen og så videre. Så det er en stor utfordring. Så det har vi også, jeg har ikke med noen slider her, men i denne presentasjonen, men hvis jeg har tid til det etterpå, så kan jeg vise deg noen av det som jeg har på det også. Ja. For noen år tilbake så jobbet jeg innenfor marketing-sektor, og til det er det punktet med blogger og Twitter. Jeg abonnerte på en tjeneste som var plassert i Nordland, som hadde noe finansiell blogg-opplegg for maritim og olje og gass, hvor det var en del norske aktiviteter, det vil si norske abonnenter, innenfor olje og gass. Fanget dere opp den typen aktivitetsprogram på det tidspunktet, og da er det via noe som noen virusker er, at denne informasjonssøvnen var blitt infisert, det vil si at Jeg tror nesten må ta det spørsmålet etterpå, tror jeg. Så da bare kjører jeg gjennom listen, og så tar vi hele åpne for spørsmålet etterpå. Så hvis det er greit, så tar vi resten da, ja. Det er litt lettere for meg å svare på. Ja. Så egentlig er vi kommet til oppsummeringen, siste slide. Hva er det jeg ønsker at dere sitter igjen med og har i bakhodet når dere sitter og jobber hver dag? Det ene er at det er mange som har evne og vilje til å angripe norske virksomheter. Pentagon snakket om 100 for 4 år siden. I dag så regner jeg at det er langt flere, og vi ser på disse kampanjene, de lekker over hele verden. Og vi ser det i Norge også, vi har sett 50 saker, og de er antagelig bare toppen av isfjellet. Mørketallene er store, det er mange som ikke rapporterer, de ønsker ikke å få svekket omdømme. Det er gjerne kunder som er avhengig av å stole på dem. Og hvis det blir kjent at det har vært innbrudd, så mister de noe med, og kanskje kunder masse. Så jeg forstår det også.
Så det mye som bygges opp på verdensbasis. Flere og flere som bygger opp kompetanse på det, og som ser at ja, vi trenger å ha kapasitet til å gjennomføre angrep eller drive cyberkrigføring. Kjenn virksomhetsverdier og beskytt disse. Finn ut hva er det som er aller viktigst. Hva er det som er, du absolutt ikke tåler å miste. Hva er det som er kjerneverdiene i virksomheten. Er det noe høyteknologi, er det potent informasjon, er det andre ting som må beskyttes for en pris. Kanskje lurt å ha det på et eget nettverk, uten noen form for nettverkstilgang. Så ha ekstra oppmerksomhet på det. Ha evnen til å oppdage kompromitterte maskiner. De fleste av oss, som jeg nevnte seg, må regne med å bli kompromittert. Hvilke mekanismer har vi for å oppdage det, sånn at det ikke går 15 måneder før det oppdages. Så de tenker hvordan er det snarere raskest mulig kan avdekke om det er noe på nettet, eller at det har en kompromittert maskin stående et sted. For oss som kommer inn etterkant, så er det en effektiv logging veldig nyttig. Så fra deres ståsted så kan man tenke på hva slags informasjon trenger jeg å logge for etterkant å vite hva som skjedde her. Det kan være proxy-logger, hvilke IP-adresser jeg er kontakt til. Det kan være passiv DNS. Det kan være alle vellykkede og ikke vellykkede påløringsforsøk og så videre. Ting som gjør at du kan kartlegge ting i etterkant. Og når du først får vite at her har det skjedd noe, sånn at ikke loggen kanskje bare går et punkt tilbake, eller at oi, her mangler jeg helt innsett i avskrivelsen. Gjør en vurdering før retanking. Ta gjerne en image av disken, og så før du setter opp igjen. Så har du mulighet til at det går tilbake og se om det ligger noe nærmere der, eller at du kan finne ut hvordan noen kom inn. God opplæring. Jeg hørte en undersøkelse som sa at hvis du hadde gitt alle virksomheten god opplæring, så reduserte du sjansen for at de gjorde noe gærent med 60%. Det er ganske mye. Så da er du klar bevisstgjøre dem, og du skal ikke klikke på alt mulig, du skal ikke følge alle linker, og du må rapportere hvis systemet er mistenkelig. Du må ha noen å rapportere til. Og hvis dere oppdager noe, ta gjerne kontakt med oss. I verste fall så sier vi bare at vi ikke har kapasitet, eller ikke kan gjøre det, men uansett så er det nyttig for oss å ha et nasjonalt IKT-risikobilde, trusselbilde, og da trenger vi at noen rapporterer til oss og hva er det som skjer. Så i beste fall så kan vi ta saken, hjelpe dere, analysere malware, forensics og så videre og så videre. I verste fall så hjelper dere oss med å hvertfall få innblikk i hva som skjer, selv om ikke noen skal aksepere til å se på. Så det var min siste slag. Vi åpner for litt flere spørsmål, da tar vi det uten kamera. Eller du har et som du vil ha med. Et som Sørman hadde spurt, som jeg kan svare på. Privatpersoner, eller jeg kan lese det ordet. Privatpersoner blir sikkert brukt i angrep mot bedrifter uten å vite. Altså privatpersoner ansatt i firmaer. Hva anbefaler Norsen at privatpersoner gjør for å sikre seg mot en god måte slik at de ikke blir misbrukt? Ja, det er jo et veldig godt spørsmål. Det er vanskelig å gå inn på det i sånn kortform her, men det er jo sånn at når NorCert ble opprettet i 2006, så ble det opprettet etter NorSIS, altså Norsk Senter for Informasjonssikring. Og da ble fordelingen slik at vi skulle ansvaret for nasjonal sikkerhet, eller kritisk infrastruktur, og så skulle de ansvaret for små og mellomstore bedrifter og privatpersoner. Så det jeg anbefaler er at man som privatperson går inn på nettsiden til norsis.no og ser på alle de tiltakene som de presenterer der for å måtte ha en maskin som er mest mulig sikker og som da ikke kan misbrukes av andre. Så kan man selvfølgelig nevne generelt altså antivirus, brannmur og så videre. Selv om man ikke er 100% sikker ved å bruke det, så er det en begynnelse. Gå gjerne inn på den nettsiden, så vil du finne en del tiltak for de som er privatpersoner, hva de kan gjøre for å sikre maskinen på en bedre måte i hvert fall. Så norsis.no er svaret på det. Ja? Mens jeg da kutter strømmen og tar sluttet å lage video, så kan jeg ha plass. Da sier vi litt en plass.